Oj, nu har vi kommit till en fin bana. Den här driten. Hei, velkommen tilbake til Retrospill. Nå har vi kommet til en skikkelig nydelig, fin, flott bane. Ja, og akkurat i denne banen er noe jeg har veldig god minne for, eller bare sånn stemninger som det er i denne banen. Ja, nå fucker jeg litt opp. Det er sånn, ja, det er dritig, og så etter hvert... Og så ser det jo skikkelig fint, sånn farg lilla og fine blå fargen bak, og... Men sklir du fortere ned på de tauene der? Sklir fortere? Mhm. Ja, for du sklir ikke på vanlig tau. På lille tøy sklir du ned, på ja. Rå tøy sklir du opp, oh, ja, okay. På vanlig tøy så sklir du ikke helt. Så kan du bare gå selv. Sånn den der, der er det oppover. Ja, ok, så sklir du bare opp. Så det er jo litt kult. Ja, dette er kult. En annen ting, det har jeg faktisk ikke tenkt over før nå, men dette er jo en av de få sidescrollene som ikke har tid på å klare banen. Ja, det er sant. Men det, bare det oppmuntrer jo veldig til å utforske. Ja, jeg synes egentlig det er veldig deilig at ikke det er tid. Ja, ja. Kanskje det er det jeg liker godt med, at man ikke trenger å stresse. Ja, man blir jo stresset nok av bare vanskelighetsgraden. Ja, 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 selvfølgelig. Jeg synes som forrige episode, den banen der er jo... Ja, den var sykt vanskelig. Denne her ser ikke så vanskelig ut da. Nei, ja, men den er egentlig ikke så vanskelig, men på slutten så begynner det å bli litt sånn... Ja, ok. I forrige episode så fikk vi jo høre enda mer om dine crazy historier fra tur og sånn. Ja, jeg har gjort så mye crazy i mitt liv, det var helt sykt. For du nevnte så vidt at du spilte gitar på gata. Jeg spiller jo instrumenter, vi spiller jo i band sammen. Vi spiller faktisk i band, ja. Så... Men jeg tror jeg aldri hadde liksom... Kunne suttet på gata og... Møter du ikke jævlig mye sære folk der? Herregud, det som jeg kom på nå, det er jo at når jeg spilte på gata... Ja. Ja, det var helt sykt. For ja, jeg har spilt på gata i Oslo her. På Karl Johan, liksom? Ja. Ja. Det er liksom, du må spille i sånne gater, for hvis ikke så... Du får ikke noe penger i andre steder. Nei, jeg satt og spilte, og jeg er jo veldig fan av liksom... Nirvana? Ja, jeg har Nirvana-tatuering. Det er sånn veldig flaut, men det var en tatuering jeg tok for lenge siden når jeg gikk på ungdomsskolen. Og jeg liker veldig godt Nirvana. Og selvfølgelig da Dave Grohl også. Jeg hater jo for så vidt Foo Fighters. Ja. Men så spilte jeg på gata, og så bare ser jeg liksom ned som jeg pleier når jeg spiller på gata. Det er liksom ikke så veldig mye sånn der blikkontakt med folk egentlig. Nei. Du levde mer inn i musikken, og så satt du og bare lukket øynene og nyter. Nei, egentlig ikke, men... Og så bare ser jeg opp, og rett foran meg så står Dave Grohl og kona hans. Det er så sykt det. Ja, det er helt vilt. Og der sitter du og coverer en Nirvana-sang. Nei, heldigvis var det ikke Nirvana jeg spilte. Jeg spiller ikke Nirvana, men jeg spiller egentlig bare sånne gamle blueslåter. Ja, det er kult. Det var liksom så sykt random, og så at han faktisk stoppet opp. Han sto kanskje bare en meter foran meg, og så så han på, foran deg, liksom. Ja, og så så han på meg, og så bare nikket han. For han så at du skjønte at... Ja, for jeg liksom smilte liksom ekstra til han da jeg bare, så det var han. Jeg ble jo litt snøvere, så jeg bare... Jeg visste ikke hva jeg skulle gjøre. Skal jeg stoppe å spille, eller skal jeg bare fortsette? Jeg fortsette den i hvert fall, og så... Ja, så bare nikket han, og så hørte han kanskje et halvt minutt eller noe sånt, og så gikk han videre. Så du fikk ikke snakket med han? Nei, han gikk før jeg på en måte var ferdig med låta. Ja, ok. Han ville sikkert ikke snakke med deg. Nei, men herregud, det var sikkert... Fordi at de sov sikkert på det Grand Hotel, ikke sant? Det er det som er... Ja, de spilte konsert. Ja, de skulle spille på Telenor Arena eller noe sånt. Med Dave Grohl. Nei, med Foo Fighters. Ja. Så han sov sikkert på det hotellet som er rett. Så de tok sikkert bare en liten runde rundt i gata, ikke sant? Ja, ok. Før de skulle... Det var faktisk dagen før han brakk... Var det foten han brakk? Det er badass å liksom ikke avlyse. Han bare står der med brekt fot. Og var det på konserten han brakk foten sin? Ja, det var på konsert. Det er jo ekstra. Ja, det er helt sykt. Det er en konsert vi har spilt som har resultert i at jeg har gått med krykke. Ja, det er det faktisk. Faktisk. Ikke noen stage diving eller noe sånt, men det har vært litt klei. Ikke sånn der Maria Mena-style. Nei, det var jo Craig, var det ikke det? Men Maria Mena. Mira Craig. Det klippet er så gøy. Du skal bare se på det nå. Nei, men det var ikke noe sånt. Men det var på et sånn type stopp. Så sto jeg oppå en sånn svær høytaler. Og så tenkte jeg at nå kommer det sikkert til å se jævlig fett ut. Så det er
tar skikkelig sats og hopper midt i liksom rett før det smeller igjen. Skjønner? Ja. Sånn, det så jo sikkert dritkult ut. Og så hopper jeg liksom, så, fordi at vi bruker jo like mye golvet som scener ofte. Så det var på en måte litt sånn rom der folk hadde spredt seg da, fordi at det var morspitt og sånn. Så jeg tar skikkelig sats og hopper, og så er jo scener sånn, i hvert fall noen meter høyere enn det jeg trodde da. Når jeg landet så smalt jeg begge helene så hardt ned i bakken at jeg måtte gå på krykke i flere uker etterpå. Kan jo ikke jeg være knekt. Jeg har knekt ting før, og det er 100 ganger verre. Har du knekt noe? Jeg har aldri knekt noe. Ingenting? Det er litt sånn kjipt, egentlig. Jeg føler som at da har jeg gått glipp av noe. Altså, det er en type smerte som jeg aldri ville anbefale noen. For du kjenner ikke bare der du faktisk har knekt det, du kjenner i hele kroppen. Denne banen var lang. Ja, men han er mye enklere faktisk enn den andre. Ja. Men her er litt tricky da. Oi. Og så er det sånn at man sklir hele tiden, så jeg må hoppe sånn for ikke... Men det, han er jo en apekatt, så jeg skjønner ikke hvorfor han driver å kaste mot det. Nei, jeg... Der burde jo vært vennene. Ja, egentlig. Det er ikke så mye logikk i dette spillet, yes. Yes! Nice. Da fikk vi tatt denne mannen da. Det var voldsomt greit. Ja, så i neste episode av Retrospill så tar vi Craft Pulses of Cheese. Så følg med. Hvis du ikke har gjort det enda, så trykk abonner. Så får du med det når vi legger ut ny video. Det du må gjøre, det er å trykke på den lille bjella på siden av abonneringsknappen, så får du en liten notifikasjon hver gang vi legger ut ny video. Åh, jeg blir så irritert hver gang jeg får mer sånn, åh, ny video fra Retrospill. Fy faen, ikke gjør det.